Mark? Jeg lager litt tre skiver på 2 minutter, tror jeg. Nei, kanskje litt mer enn 2 minutter før, men... Ja, taket er litt større, men... Nå sa jeg ikke du at du kan, ja. Ja, nå har jeg kjent hva noen neste koker Mark, så... Hva? Ikke sant? Er noe Mark the Mastercard? Eller er det? Mastercard? Mastercard! Åh... Åh, Mark the Master Chief. Master Chief, faktisk. Gjør det bli Halo nå, da. Mastercard! Halo, Halo. Wow, Daniel. Mark and Daniel. You tell him, boy. Whoa, tell him, boy. Se på den smyr, du. Føler meg sånn i det lekene gjør det, Norge. Jeg er bare totalt ruinert. Nå har jeg byttet tilbake igjen til OG-settingsene mine. Nå er jeg ganske nært bilen. Det hjelper de med ganske mye ballkontroll. Der tar du den, du. Åh, bør jeg si deg. Deg. Din Mark. To boost, men! Deckers. Damn! Healing. Healing. Jesus! Sneak! Det var sikkert 137. Yoink! Hvor gikk du da, Mark, by the way? Men ja. Du er mest bulig jeg har gjort. Det var meg.
spørsmål. Spørsmål. Som ikke er taco. Det andre var bare trash.